Ja, nå flyr jeg bort her. Different sense. Vi kan gjøre det på gøy da. Bruker nå da, kom og... Hun passer deg! Jeg står altså med mannen, altså. Å nei, han kan ikke døde da. Jeg fikk legendary! Oh shit! Yeah! Kødde! Oh shit! Oh shit! Jeg leste noe om at de buffa legendary drop rate. Det har de jo. Det er fire gilden. Jeg vil si det er fire stykker av gilden som har fått det nå. Resten begynner å move til neste. Kom du, Martin? Jeg tror de har buffet den der corrupted essence. Er den beste, eller? Det er jo helt for jævlig. Er det den beste du kunne få det, Martin? Ja, det er bis. Åh. Det tror jeg vi hørte godt, altså. Det er så jævlig voks nå, da, Martin. Lever du, Martin? Jeg har stor meg i bakken, liksom. Emerald Dream. Ja, men du har jo ikke noe sett av Earthquake Totem.